mye spennende, da. Jeg har det. Vi er nå på standet, en av standene til audioaktøren, som da er Horten Heime Høyrande. Og Terje, i år går det noe voldsomt bra med messa. Det er kolossalt besøk her. Det er veldig bra. Uten at vi har noe oversikt over antallet ennå, så ser det veldig, veldig bra ut. Vi får satse på at det er det gode messeveiret som har lokket folk i hus da. Men kanskje det er produkter og den slags også? Jeg tror det er at det er en årlig happening og at det er veldig mange som har satt av helgen. Og så tror jeg det at mange ser frem til å komme hit. Og så er det bra atmosfære, det er hyggelige mennesker her. Og det tror jeg er det som skal til. Og så selvfølgelig at jeg, kona kan ikke dra med mannen ut på, i soltjenestur i dag. Det er ikke mulig, så... Nei, jeg synes jeg har sett en del kone som går rundt omkring her. Vi skulle jo ha intervjuet en slik, men det er litt vanskelig kanskje. Ja. Neida, det som er hyggelig er jo at det kommer familier. At det kommer noen damer, for damer er faktisk flinke til å lytte. De er gode lyttere. Vi menn, vi har en tendens til at det går inn i en øre og så ut i det andre. Og så er det vel ofte slik at de har et ord med i laget når en skal bestemme plassering av for eksempel skap. Det er ingen kommentar. Vi skal gå videre til neste stand. Jeg har blitt utsatt for det.